Du lurer på sikkert hva vi mener med bestemorpudding. Så det er liksom, det er en stor musli-blanding. Så vi skal vise dere nå. Og den her er veldig, det er lov til å prøve litt her og der, men det her er våres liksom original recipe. Ja, så liksom, vi kan starte med litt Weetabix. Weetabix. Så her har vi to Weetabix. Og husk alltid hva skal jeg gjøre før du skal lage mat. Sånn, da har vi laget Weetabix. Du har sikkert at vi må passe, men alltid det uflytende først. Så hva faen? Nå skal vi ha kornblandingen vår. Det består av det her og det her. Og så har jeg bare blandet det her nå. Da tar vi oppi litt rosiner. Så tar vi en liten banan med. Sånn tar jeg alle, da har vi kjert opp litt banan. Og så siste vi trenger å hoppe i, det er litt yoghurt. Vi liker da skogsbær-yoghurt. Det er favoritten min. Ja, min var faktisk. Men det er lov å prøve med jordbær, vanilje. Jeg har faktisk prøvd med vanilje, men det var ikke godt. Nei, skogsbær er omfattes best. Jeg ordner meg akkurat denne blandingen hver dag til frokost. Den beste frokostmåten jeg har. Ja, det får vi se. Quick og fin start på dagen. Ja. Og så er det skikkelig ekstremt. Ja, det er også bra. Og så rører vi måten med blandingen. Ok, nå har jeg rørt hele greia. Nesten uten salt. Så se hvor fin det blir. Den spiser jeg hver dag før skolen. Det er så godt. Det er dritig og kjempesynt. Ekstremt sant. Test. Bro, hvor dritt du! Dette anbefales. 100%. Og husk at du skal nå være med 100 subs. Ja, det var liksom litt igjen da. Så hvis vi kunne ha fått tilbake de siste subsene vi trenger, så kunne Oliver endelig fått seg rosa med skjøt i nytt år. Det har vært litt nice. Takk for dere sammen. Vi vil ha en superstar, så jeg skal bli en. Det var en grunn til at jeg slidde inn i DM.